Blir det grilling med Jonas Gahr Støre i sommer? Godt spørsmål. Vent og se. Grillspyd? Ja, hva vet jeg? Men som jeg prøver å si til NRK... ABBA-allsang i juni og nakenbading i juli? Det jeg prøver å si til NRK, det er det at jeg har jobbet med forskjellige alternativer, både på kort sikt og på lang sikt. Har det gått så langt at dere er kjæreste nå? Ja, det er et godt spørsmål. Virker litt som han har følelser for deg? Ja, vet du det? Vet du? Kanskje jeg vet mer enn du gjør. Dere har ferie samtidig. Ja, hva du vil vite? Klokkeslettet, eller? Camping. Ja, akkurat. Tror du det er satt en dato for deg, eller? Du smiler sånn. Skulle nesten tro du var litt forelsket. Ja, det kan være. Offentlig på Face? Ja, det får du se.